Okej, okay, så hopp in den här grytan här med daily, daily spaghetti. Så har vi alltså köttdeg och blåmuggost. Vi har hela champignon, vi har lite finkuttet selleri och pyttelitt finkuttet lök. Vi har saffran, massa av det, en halv sån här box. Och så har vi spaghetti vid sidan av, sykt, sykt episk middag. Herregud hvor jeg gleder meg til å et. Så har vi masse, masse av olivenolje, og så har vi også oppi sånn her oyster sauce. For å si det mildt. Det her blir så sinnssykt episk. Jeg gleder meg til å et.